Nei, jeg gidder ikke å ta bilder av Truls Knåls. Så hvis han får bilder av ASAP, så blir det samme bilde som både nå har fått av Bjarne Brandal. Altså, du kan ikke, altså, du er selv ved bilen. Og jeg har jo levert både nå, så... Hva får vi sagt, Niklas? Ja, vi skal bare ha en dag, men jeg går inn, bare. Hørte du det? Ja, vi får besøk, jeg vet. Ja. Jeg tar godt imot han, Oskar. Ja, ja. Oskar skal vi ta godt imot. Ja. Nå tar vi han opp ojonskake. Han skal få kaffe her, for det får ikke du her. Nei, jeg får ikke. Hei! Hei, er du? Nei, ja, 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 ja. Hallo! Yes, da startet vi, og så ønsker vi bare alle velkommen til denne pressekonferansen for å introdusere Bodøs dårligste beholdte hemmelighet, at Fredrik André Bjørkan har kommet tilbake til Bodø og skrevet under en 2,5-årsavtale med Bodø Glimt. Vi er veldig, veldig fornøyd med å ha deg tilbake. Gjensynsgleden har vært stor i dag, og jeg vet ikke, Fredrik, om du har lyst til å si noe? Nei, jeg sa bare at det er utrolig deilig å være her, og nei, jeg gleder meg til å komme i gang. Det blir gøy. Yes, så bare åpner vi for spørsmål. Jeg ser det ligger en gul trøye der foran deg, så kan jeg jo like godt tre den over hodet med en gang, så vi ser hvordan du klær gult. Det er jo veldig spent på. Ja, nei, jeg tror ikke jeg har sett det før. Å holde opp foran deg. Kan jo, det er en særlaga. Så, ja. Og siden det står 2025, så er det bare å regne seg frem til hvor lang den kontrakten du i dag har signert med Bodø Glimt. Ja, stemmer det. Stemmer det. Så, nei, det er en fin den her. Hva betyr det for deg å komme tilbake igjen til Bodø Glimt? Nei, som sagt, det er utrolig, det føles utrolig deilig, og det føles utrolig rett. Og, nei, det å komme tilbake hit og møte folk igjen, og det er utrolig deilig. Så, nei, jeg vet ikke. Håvard Sakariasen var litt inne på at det var litt gjensynsglede i gangen her. Hvordan var det å trå inn igjen på administrasjonen på Aspmyra? Hvem hilsa du på, og hvilke lykkeønskninger fikk du? Nei, altså, jeg hilser på litt av hvert. Altså, det er jo blitt helt nytt her også, så jeg er jo ikke kjent lenger her. Men nei, det er noe med følelsen man sitter igjen med, som er veldig, veldig god. Kan du si litt om når du tok den endelige avgjørelsen for at det skulle bli nye år i Bodø Glimt? Nei, det er jo litt under en uke siden, kanskje. Det ble ordentlig konkret snakk mellom... det er jo kanskje de to siste ukene det har vært litt sånn... begynt å bygge seg litt opp, så underkant en uke, ja. Håvard Sakariasen, kan du si litt om den prosessen med å få Bjørkan tilbake igjen i Aspmyra? Ja, altså vi har følger jo guttene våre ut i den store verden også, så vi har jo kanskje jobbet give or take et halvt år når han skulle til Feyenoord siste år, så var vi jo og lurte på om det var mulig å få han hit på et lån, men da lot det seg ikke gjøre, og så som han sier de siste to ukene så har man på et vis klart å funnet noe felles grunn, og så har man løst det på en veldig fin måte. Og jeg tror det er en fin måte for Fredrik, og jeg er helt sikker på det er en fin måte for Bodø Glimt. Det har jo blitt snakket litt, det som du sier, det er jo en dårlig bevart hemmelighet det her. Og så ble det i ditt signaler på trening i går om at det kunne bli en travel uke for oss sportsjournalister, med at tanke på at det kan komme flere inn. Kan du bekrefte det nå, at det også er flere som... vil komme inn på døren, gjennom døren til Aspmyra i løpet av neste dag? Til det har jeg mitt sedvanlige svar, at vi jobber steintøft hele tiden på, for å se hva vi kan gjøre for å styrke produktet vårt. Så det er svaret du får. Men kan du si hvilke posisjoner dere ønsker å styrke nå før dere drar til Spania om en drøy uke? Altså, det er de som ser på
på laget vårt nu ser jo tydelig at keeper er en plass vi ser etter. Ellers så prøver vi å styrke det der mulighetene er til enhver tid, og de endres ganske ofte, så vi ønsker et best mulig produkt, og så går vi etter det. Hvor viktig er det at en komplett tropp på plass før dere drar til Spania? Det er jo virkelig å ønske i hvert fall, og så kan det jo hende at noen prosesser drar litt ut i tid. Det er jo ting ofte ikke vi styrer over, men vi jobber på for å løse de casene vi jobber med fortløpende. Og så tar det av og til et halvt år, og noen ganger går det fortere. Fredrik, du har jo en kontrakt som er terminert nå med Hertha Berlin. Det er et år siden du dro herifra. Er det litt nedtur å komme tilbake, og med tanke på om profftilværelsen har vært mislykka? Nei, det synes jeg overhodet ikke. Så klart skulle jeg ønske at det gikk litt bedre i Berlin, men jeg sitter igjen med en veldig god følelse nå, og jeg tror at dette blir utrolig bra og artig, så jeg sitter ikke igjen med noe sånt egentlig. Hvorfor ble det slik? Var det for tøff konkurranse med å komme seg inn på laget, eller noe du kunne gjort annerledes? Sikkert masse jeg kunne gjort annerledes, ja, absolutt. Men jeg føler når alt kommer til alt, altså, det er jo tøff konkurranse i de største ligaene, og når man får sjansen, så må man ta den. Så hvis man ikke tar det like bra som man kanskje burde, så er det ikke gitt at man får en ny sjanse med en gang. Så, ja. Som du ser da, så er det jo knalltøff kamp om plassen din. Hvordan blir noe, hva blir målet nå fremover, ukene fremover, med tanke på å vinne tilbake en fast plass i elveren til Bodø Glimt? Nei, det er jo altså, det er sånn som vi har gjort alltid. Altså, det handler jo bare om å jobbe hardt og få ut det beste i seg selv. Og, hele tiden lete etter muligheter til å ta steg. Og, så håper jeg å kunne sette mitt preg på laget i de neste ukene. Formen da? Nei, den er fin den. Den er fin, den. Det har vært lite ribbe i jula og mye trening. Ja, det er det. Vært i hardtreninga, så jeg gleder meg til å komme ut her og dra til Spania etter hvert, og ja, bare trene mye gutta. Hva med å flytte Lasse i Berlin? Nei, det jobber jeg med fortsatt. Kan du si litt om hvordan føler du at du har utviklet deg som fotballspiller gjennom det oppholdet du hadde ute i Europa? Nei, jeg har jo trent på en litt annen måte, og trent med trenere med forskjellige filosofier og sånne ting, så jeg føler jo at helheten min som spiller etter kanskje har mer å spille på når jeg kommer med ordentlig form. At jeg kan bli en mer komplett spiller og ta mye ansvar i flere deler av spillet. Du skal ut på trening i morgen? Ja, det er planen. Håvard, når han er på plassen, hva betyr det for logistikken til Glimt da, før sesongstarten? Det betyr at vi har fått en til brikke på plass. Hvor viktig er den brikken da? Fredrik vet vi er veldig viktig for produktet våre, så vi er veldig glad for at Fredrik er her. Vi trenger ikke lure på om det her er en bra henting. Det går fint. Da avslutter vi. Yes. Ja, det går. Det er så Fredrik, du må... Da er pressekonferansen over, og her står du med gul trøye. Hvordan er det å ha gul trøye her igjen?